Når en pepperkake baker, baker pepperbakekake, tar han først en stekegryte og en kilo margarin. Oppi gryta smelter smørret, og det neste han må gjøre er å røre sammen smørret med en kilo med farin. Farin, det er sukker, det. Ja, jeg vet det. Og med smør og sukker skummer tar man 8 eggeplommer som man rører ut i gryta med en kilo vettemjøl. Og til slutt i gryta slipper man en liten teskje pepper, og så rører man omkring og tømmer deg på en fjøl. Sånn er det. Da er det ingen sak. Etterpå tar du deg inn og kjøper så flat som en pannekake. Så flat som en pannekake. Så tar du mann og koneformer og mann og konekaker. Mann og koneformer og lager mann og konekaker. Og legger dem på kakebrettet og steker dem i stekeovnen. Og legger dem på kakebrettet og steker dem i stekeovnen. Det er utmerket. Gå i gang! Det er i gang. Jeg går utmerket. Baker, baker, pepper, baker, kake. Tar han først en stekegryte og en kilo margarin. Oppi gryta smelter smørret, og det neste han må gjøre er å røre sammen smørret med en teskje med farin. Var det ikke en teskje det var da? Jo, det var da visst det. Men smør og sukker skummer tar man 8 eggeplommer som man rører ut i gryta med en kilo vetemjøl. Og til slutt i gryta slipper man til slutt en kilo pepper. Oi, ja! Og så rører man omkring og legger deigen på en fjøl. Oi, ja! Det var da fælt da. Og så etter jeg deigen så flat som en pannekake. Og så tar jeg mann og koneformer og lager mann og konekaker. Og så legger jeg dem på kakebrettet og steker dem i stekeovnen. Og så steker kakene seg helt av seg selv, og jeg kan bare legge meg ned her og gjøre ingenting.